We lose 3 tie now, 4. Altså, vi har, hadde ikke gått veldig greit hvis jeg hadde havnet på Sunny Meadows. Nå er det gøy, ja. Egentlig. Jeg var klar. Så du tok den, da tar jeg den og den. Jeg tror jeg faktisk skal ta meg Parabolic Microphone, hvis ikke du vil. Ja, bare kjør på det. Jeg var klar. Cleanse area near the ghost using smudge sticks. Detect a paranormal sound with a parabolic microphone. Capture a photo of the ghosts. Ja, lurt. Jeg kan ikke huske at han sa en cursed object. Nei, fikk ikke det med meg egentlig. Her er det skull. Åpne. Den døra var stengt. Å nei, jeg bare åpnet feil vei. Han lukka. Ja, men han lukka en dør. Kanskje han lukka den minste bra dagen? Kanskje. Det har vært høy aktivitet allerede. Har jeg fått oppdraget jobb? Hva sa du? Har jeg fått oppdraget mitt jobb? Ja. Fant du noe freezing temperatures inn på det rommet, forresten? Nei. Men, ja. Jeg har ikke lyst til å krysse av det helt ennå. Ja. Kastet ting, i hvert fall. Ja. Is anyone here? Is there anyone in this bathroom? Is there anyone here? Please talk to me. Can you talk to me, please? Jeg hørte noe som vibrerte. Jeg skulle til å spørre noe telefonen din. Jeg trodde det seriøst ikke var på å spille. Du, det er hun! Døra har ikke lukket seg. Så bare kom. Det finnes en av dem som liker å liksom tulle med at jeg skal ta deg, og så er det ikke vent. Ja. Fordi han løp bak meg, skjønner du? Jeg hørte det. Jeg prøver å lese litt igjennom hvilke spøkelser som faktisk... joker. Det er Mimic som driver og kødder. Men det kan ikke være han på grunn av at du hadde løpt med EMF. Kan ikke se noen ghost orbs heller? Nei. Har du puttet ut motion sensor? Jo, det. Ta noen sanity pills, kanskje. Du kan gjøre det. Kanskje vi er på feil rom, rett og slett? Ja, ja. Han har jo gått forbi motion sensor. Da gikk han ned. Det var rart jeg fikk MF-05 her. Fingerprints.
Slutt med det der. Slutt å puste midt i trynet da! Jeg har ikke hjertet til det her. Bare putte salt overalt, ja, så ser vi hvor det kommer hen. Jeg har i hvert fall ett. Jeg har gått for ett her. Ja. Ah, er den tom? Jeg må bare sjekke sanityen min før jeg går inn igjen. Du bare tar en pille. Ja. Hva burde vi prøve mer på? Spirit box. Hello, is anyone here? Is anyone in this house? Ja, hun har skrevet her i boka. Ja. Eller ikke skrevet da. Klusset du la? Myling. Yes. Skal vi se... Ghostwriting... Myling. Igjen? Det var jo ikke egentlig ikke stille da. Nei, det var jo ikke det. Eller det var, for det var ikke hønt da. Men det var ikke stille, den gråt jo liksom. Ja. Så er vi helt sikre på at det er myling? Burde vel kanskje få noe mer svar. Hva er eventuelt? Vi er i hvert fall helt sikre på at det er ghostwriting. Ja, og fingerprints. Og MF level 5, for det så jeg var på maks. Kanskje lage lyd når det ikke er hønt? Ja. Ja, jeg er sikker på MF level 5. Det er definitivt level 5. Capture a ghost picture. Ok. La oss prøve på det da. Hva er det som gjør... de forbanna? Det står egentlig ingenting om henne. Stå på at du er stille. Vi får prøve å lage litt bråk, da. Hva er det som lager bråk her, da? Ingenting. I'm making some noise. Come on, show yourself. You coward. Good job. Vil ikke hønte. Det, jeg fant vibrasjonsproblemet. Hva? Det var denne her. Come on, you coward. Show yourself. Do something. Something else. Show yourself, coward. Men, hvor er alle spiritboksene? Spiritboksene? Ja, det er et godt spørsmål. Oh, come on, show yourself. Come on, I want to see you. I will sacrifice myself. Yes,
Jag dör, jag dör. Bakstånd ut. Men det där. Jag tog det bilder för att ta bilder av spökelse och så kommer det upp att jag skrev under boken. Det var inte det jag tog bilder av. Och där tog jag bilder. Har jag tagit möjlighet? Ja, men då sticker jag. För ett äckligt spökelse.